Må ikke banne på film. Hva er det som kan... Jeg må få det med til filmen. Så ikke trinne på den. Ser vi? Og der ja. Håper den har bygget en light-kort til å holde den nå. Det får du faen ikke noe til. Oi, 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 oi. Åh, sikkert fjerstangen da, fy faen. Drikkert. Håper bare Big Game Light-kroken holder den nutta. Åh. Hva faen, den drar, ass. Tror du på meg frem med brems? Fy faen, den tok 1,5 meter fra land, så han sa. Jævlig stilig. Seriøs, den her kjenner det godt fredagskvelden i kroppen enda. Oi, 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 oi. Seriøs, det faen meg. Det må være 80 kilo, for det er 5 kilo sen, rett før ferien, klarte jo faen å få ut på 2 minutter, altså på 10. Oi, der. Der ja, begynner å bli sliten. Nei, jo. Å fy faen, altså, det her er 10 flekt. Det er bare pornografisk, rett og slett. Gav ikke gjøre det her i mørket. Fy faen da. Egentlig bra du ikke fikk den der, for den der sjuen min, kule den hadde... Ja, den jeg hadde på vakker og dyr. Oi. Ja, det er nok en syke da. Åh. Ja, litt blek. Kommer det. Jeg er bare fotograf. Skal jeg først forme den? Nå får vi se nå. Sølningen er... Hvordan varske importfrøndere gjør det? Importfrøndere? Skal man? Oi, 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 oi. Igjen, ja. Wow. Du har ikke noe... Har du med øye på den der? Jo, små, bittesmå. Ja, okay. Bitteliten bunny på en Big Game Light, størrelse 4, tror jeg. Faen, den tok en hert da. RS Class 10. Oi. Oi. Nå angrer jeg på at titter har vekt, for det der er over 8. Det der er over 8 kilo, ass. Wow. Det er garantert 9. Herlig. Herlig, herlig, herlig. Jeg har 9 kilo fisk, ass. Ok, skal du si noen siste ord? Jeg må ha en bilde av dere før du slipper den. I'm a fucking happy man right now.